Ønsker din kommune å gjennomføre et fossilfritt innkjøp av kjøretøy eller tjenester? Eller er dere usikre på om det er mulig? Da kan Klima Østfold-prosjektet innkjøp av klimaløsninger være til god hjelp. Rask teknologiutvikling kan gjøre det utfordrende å holde oversikt. Prosjektet tilbyr derfor gratis bistand og veiledning for å finne gode fossilfrie løsninger i eksisterende og nye rammeavtaler. Bistanden som tilbys kan være i hele innkjøpsprosessen. Det kan for eksempel være kompetanseheving, researcharbeid og flåteanalyser, markedsdialog eller utforming av krav og kriterier i nye innkjøp. Formålet er at det realiseres gode klimaløsninger og spres kunnskap om fossilfrie løsninger til kommuner og andre som kan dra nytte av det. Prosjektet er et samarbeid mellom Klima Østfold, Vestfold Klima- og Energiforum og Difi. Prosjektet er et tilbud til alle kommuner i Østfold og Vestfold. Prosjektet bidrar, eller har bidratt, på innkjøp på ulike anskaffelsesområder, som blant annet kommunale kjøretøy, persontransport og renovasjonstjenester. Les mer om prosjektet på klimaøstfold.no/innkjøp av klimaløsninger.